Hei. Så nå går jeg på Moloen i Sørport. Veldig fantastisk plass å gå tur. Jeg er ute sammen med Karolina og lille Leonard. Her om dagen så hadde vi en veldig interessant opplevelse, og som du kan se så er det en sånn type bølgebarriere. Jeg gikk opp på den for å liksom se hva som var oppe, og så hørte jeg i høytaleren som er plassert rundt her. Prosje, søst, zefalorono! Og så det betyr at jeg er nødt til å gå ned av denne bølgebarrieren. Nå vil jeg teste hvordan den postkommunistiske landet faktisk er. De gjentar det. Veldig interessant. Jeg venter bare på at de skal si det. Jeg håper dere blir vitne til det. Ok. Kanskje det dukker opp. Det er ikke godt å si. Men allikevel. Veldig interessant kultur som de har. Med tanke på hvor interessert de er av å holde den type autoritære holdningen mot folk. Snitt av Sørports fantastiske molo. Dere ble ikke vitne til den arrogante, autoritære stemmen på høyttaleren, men det var kjempekjekt at dere ville se på.